God dag, folkens, og velkommen til teltet til protestfestivalen 2020. Protestfestivalen feirer 20-årsjubileum i år. Og i det høvet så har vi da invitert en grandonkel til protestfestivalen, nemlig Gateavisa, som har holdt på i 50 år. Og således ligger atskillig foran i øypa. Men det er klare slektskap mellom Gateavisa og protestfestivalen. Og snart skal vi slippe til Audun Eng for å lære oss mer om Gateavisas historie. Men først litt sånn alvorsord som vi kommer til å begynne med på alle arrangement i protestfestivalen i år. Festivalen går jo i koronaens tid, og noen synes det er dristig. Men vi mener at festivalen trengs mer enn noen gang i en sånn periode. Målet vårt er at ingen skal bli koronasmittet under festivalen. Og det er lagt et skyldig arbeid i å skape trygge rammer. Men det trengs også da at alle som er innom festivalen tar sitt ansvar. Og da er det jo sånn at personer som måtte ha symptom på luftveisinfeksjon, de er dessverre ikke velkommen inn her. Og regelen om 1 meters avstand, den må vi overholde konsekvent. Også når vi går inn og ut. Og så står der håndspritflasker utplassert noen steder, og de er til for å brukes til hendene. Men velkommen Audun Eng til Kristiansand, stiftstaden på Sørlandet, og da er ordet ditt. Vær så god. Mange takk. Ja, jeg er helt enig i at protestfestivalen har likhetstrekk med Gateavisa, i det man utfordrer vedtatte sannheter, men unngår selv å proklamere nye vedtatte sannheter. Jeg kom med i Gateavisa i 1971, fordi jeg var freelance-reporter som student for Ungdommens Radioavis på NRK. Og jeg ble sendt til Hjemsgate 3, hvor Gateavisa holdt til, og ble der i 30 år. Så nå skal vi markere Gateavisas 50-årsjubileum. Og nummer 200 av Gateavisa kommer ut i høst med en helt ny redaksjon. Jeg har en viss personlighet som går ut på at jeg aldri kaster noe. Så jeg tok vare på masse restopplag av Gateavisa på 70-80-tallet, som andre redaksjoner ville kaste fordi de var gamle. Og de har jeg tatt vare på i kjeller og på loft i 40 år. Og jeg har tatt med et lite utvalg der borte. Så hvis noen er interessert i å anskaffe seg noen antikke nummer av Gateavisa, så kan de få kjøpe dem. Det står informasjon der borte. Og slagordet som jeg har lagt inn her i titlen er sentralt på sidelinjen. Fordi Gateavisa var utenfor det etablerte systemet innen politikk og kultur, men samtidig hadde vi stor betydning, og vi påvirket mange unge mennesker over hele landet, blant annet fordi vi tilbød bibliotekene gratis abonnement. Og da var det mange unge mennesker som oppdaget Gateavisa på biblioteket. Dette er det første nummeret Gateavisa, som kom ut juni 1970. Det var en 4-siders stensilert avis, og formålet med den var å få husløse unge mennesker til å okkupere tomme hus. Det var særlig mange kommunalt eide boliger som sto tomme, og en okkupasjonsbølge
kom i gang og folk etablerte alternative kollektiver. Og så fortsatte gatavisa, utviklet seg, flere kom med, salget gikk bra. Vi hadde aldri noe forlag eller noen kommersielle investorer, men vi klarte oss selv. Det var redaksjonen som styrte også prosessen med trykking, distribusjon, betaling av regningen og så videre. Her ser dere en utvalg av gatavisen som kom ut utover 70- og 80-tallet. Men det første jeg skal si noe om, det er Hjelms gate 3. Fordi Hjelms gate 3 var et gammelt trehus som kommunen kjøpte da garveriet ble nedlagt. Dette ligger ganske nær Majorstua, Bogstadveien. Og allerede ca. 1968 var det en del unge kunstnere. De tilhørte Gras-gruppen, blant annet Per Kleiva, og også Aksel Jensen og en del forfattere. Og de begynte å holde til i den gamle galleribygningen, hvor det fremdeles var masse fett og lukt fra rensingen av døde dyr. Og etter hvert så kom det også inn folk som var inspirert av hippiekulturen, og som ønsket å skape en alternativ livsstil i huset. Og det het arbeidskollektivet. Nå er det altså 50-årsjubileum for gatavisa. Og det jeg jobber med sammen med en del andre veteraner fra epoken, det er å lage en bok, og den kommer i siste del av oktober. Det blir en svær bok, fordi vi har skannet hele sider av gatevisa, 400-500 sider, og formatet er 25x35 cm, så det blir trolig den største boken som kommer ut til Norge i år. Vi sender den til trykk om en ukes tid. Og her ser dere forsiden. Boken heter Alt mulig fra gatevisa 1970-86. Det sto så mye interessant i gatavisa at vi måtte sette en grense, og vi valgte de første 17 årene. Og vi satser på å ha lanseringsarrangementer rundt omkring i landet, og håper blant annet at bibliotekene vil være interessert i å ha foredrag og presentasjoner litt sånn som denne. Men Hjelms gate 3, det her har det den gamle trebygningen som fortsatt står der. Vi utpekte den til huset som sto i veien, fordi den sto midt i en gate. Den var bygget lenge før hele kvartalsstrukturen ble etablert og overlevde. Og det var en nedslitt rønne, men vi har klart å holde den i livet. Og allerede da fra slutten av 60-tallet så var dette virkelig møtestedet for det alternative miljøet i Oslo. Litt parallelt med Klubb 7, som også var et treffpunkt for mennesker som tenkte og handlet litt annerledes. Her ser dere det aller første bladet som ble utgitt i Hjelms gate, det het Vibra. Og der var blant annet Aksel Jensen og Pushwagner med i miljøet rundt redaksjonen. Det kom bare ett nummer fordi de lagde en kollasj av politi som sparker demonstranter. Og det ble inndratt og forbudt. Her har vi gatavisas grunnlegger Jan Boye Vindheim. Sønnesønn av Johan Boyer, og han er fortsatt aktiv. Han bor nå i Trøndelag og er politiker for Miljøpartiet De Grønne. Han var med å stifte Miljøpartiet De Grønne. Så han var en av initiativtagerne til både arbeidskollektivet og gatevisa.
Her ser du en tegning av huset, laget av en ung arkitekt på 70-tallet. Og det var en myriade av rom og mange forskjellige organisasjoner som holdt til her. Det var folk som drev økologisk mat veldig tidlig ute. Og folk som hadde sittet i fengsel og som lagde en organisasjon for å sikre at de kunne få et nytt og bedre liv etter soningen. Og det var også organisasjoner som jobbet for legalisering av hasj. Her ser vi litt av miljøet. Dette er vel utover på 80-90-tallet. Det var også en kafé i bygget, hvor det var mye arrangementer med litt kultur og debatt og også sjakk. Jeg vet ikke hvor godt dere ser disse bildene, men... Og dette er Gatavisas kontor. Temmelig rufsete. Og det er en morsom historie med de gule veggene, fordi jeg var litt nerd på den tiden, og det satt en gjeng på Gatavisas kontor hele dagen og røkte hasj og snakket om meningen med livet. Og jeg synes det var en plage for arbeidet med redigeringen av bladet. Så jeg fant på at jeg skulle male veggene skrikende gule. Og gjorde det, og da sa disse frikerne da, nei, nå er det blitt så ukult at vi ikke orker å være her lenger. Den gulfargen, den overlevde i flere tiår. Her ser det mer av kaoset i Gatavisas redaksjonslokaler. Og her er det et redaksjonsmøte. Han til høyre er Thomas Hylland Eriksen. Han var faktisk sivilarbeider i Gatavisa. Jeg skrev søknaden, og det er et mirakel at Gatavisa ble godkjent som arena for sivilarbeid. Det er Christian Vennerød. Han var med i redaksjonen på 70-tallet, før han startet sammen med noen andre bladet Dine Penger. Det er Christian Vennerød til venstre, og i midten Sefilia Mørgenstjerne, Marit Toft, som var veldig sentral. Og til høyre Jon Ronglien, som nå er skribent i Dagbladet. Mye film, litteratur. Og vi opprettet også et kollektiv. Jeg jobbet for Oslo kommune med rehabilitering av gamle bygninger. Vi kjøpte en villa på Torshov, som het Villa Kveldsro, en direktørbolig. Og jeg tilbød meg å være vaktmester, uten å betale husleie, og opprettet et kollektiv. Og dette ble en arena for Gatavisa i 3-4 år. Men så, for en cirka 6 år siden, så kom det en brann i Hjelmsgate 3. Det var en lynnedslag i taket. Og Gatavisas redaksjonslokale var rett under taket. Heldigvis brant ikke bygningen helt ned, men det øverste delen ble kraftig ødelagt, inkludert Gatavisas kontor. Det er det dere ser her i toppetasjen. Og jeg var den første etter brannen som våget meg inn i redaksjonslokalet. Folk var redde for at gulvet skulle rase ned og så videre. Og jeg tok noen bilder, og de kommer her. Da var det et redaksjonsmedlem som også våget seg inn. Og dere ser, det er temmelig utbrent, men ikke helt ødelagt. Så jeg klarte å redde en del gamle objekter fra lokalet før det ble rensket og pusset opp. Så en liten serie her av bilder etter brannen. Og her ser vi en Gatavisa som er temmelig svidd.
Og dette tok jeg vare på. Det var det siste nummeret som hadde kommet ut før brannen. Men det som skjedde senere var at det kom inn en ny gjeng som overtok redaksjonen, og de kommer fra bladet Natt og Dag, som handler om utelivet i Oslo. Og de har utgitt en del nummer de siste årene, og kommer altså, som sagt, med nummer 200 jubileumsnummer i høst. Da skal vi gå litt inn på hva vi klarte å prestere på 70- og 80-tallet. Dette er en av forsidene fra 1973. Og det ser her står det Nixon Visions. Og det var Kjartan Slettemark, kunstneren. Og han var jo også temmelig frittenkende og rabulistisk. Og vi fikk kontakt med han, og jeg lagde sammen med Kjartan Slettemark denne midtsideplakaten, som heter Nixon Visions. Det er et av hans mest ikoniske verk. Det er denne presidenten som sitter med en kaffekopp i forskjellige forvridde uttrykk. Og senere markerte vi Kjartan Slettemark, da han hadde, det var 50-årsjubileum. Han døde for noen år siden, og det kommer en stor biografi om ham om ikke så lenge. Vi drev også veldig mye med musikk. Vi var veldig inspirert av den psykedeliske musikken fra San Francisco, Jefferson Airplane, Grateful Dead, også Bob Dylan og John Lennon. Og etter hvert kom reggae-musikken inn, punken kom, elektronikken, og vi identifiserte oss med musikken, ikke bare som underholdning, men også som et uttrykk for ideene vi sto for. Og vi utga faktisk en del plater. Dette var noen singler vi utga som fulgte med gatevisa, som var trykket på myk plast. En annen besettelse, det var tegneserier. Her, vi utga en del egne tegneserienumre. Og vi utga også Feitefreddy og Psykose, som var egne tegneserieblader. Inspirasjonen kom igjen fra San Francisco og undergrunnstegneseriene. Det var Freak-brødrene, og så var det den store guruen Robert Crumb, som blant annet lanserte denne litt ironiske guruen, Mr. Natural, som dere ser på tegningen her. Og Christoffer Nielsen, som jo er blitt en ledende tegneseriekunstner i Norge, han debuterte i Gatavisa omkring 1980. Og her er hans historie berettet av en kollega. Og dette er en av de aller første tegneseriene han publiserte i Gatavisa. To trøtte typer. Det var en litt selvironisk skildring av frikerne på Oslos østkant. Her er disse avisene som het Psykose, som inneholdt stort sett norske tegneserier. Det kom stadig flere unge kunstnere som begynte å lage tegneserier. Og her endte Christoffer Nielsen på Høvikodden med en stor utstilling, og her står jeg bak et bord hvor hans verk i Gatavisa er stilt ut som anerkjent kunst. Og for å være litt selvopptatt, jeg fylte 40 år i 1988, og Thomas Hylland Eriksen, han fant på å redigere et festskrift. Det pleier jo først å komme når man er 60-70, men jeg fikk det i en alder av 40, og en rekke
interessante unge akademikere og forfattere bidro med artikler, ikke om meg, men om anarkismen og de frihetlige ideene. Og i morgen fyller jeg faktisk 72. Så skal jeg raskt gjennomgå Gateavisas historie. Dere får se her, jeg vet ikke hvor godt dere ser det, men forsidene, sånn som de utviklet seg gjennom de første ca. 20-25 årene. Her ser dere et av de aller første numrene i en stensilert utgave. Men så begynte vi å trykke i A3, men fremdeles, det var en maskinskrevet tekst som vi limte opp på layout-dugnader. Dette er vel fra 71. Men så gikk vi videre og fikk profesjonelle trykkere og veldig dyktige layout-folk. Og vi la inn farger, og vi var jo inspirert av den psykedeliske kunsten. Så det ser her hvordan vi kombinerte det visuelle med slagord som formidlet innholdet i bladet. Nå er vi i 1974, og vi hadde jo den ene logoen etter den andre. Vi så ingen grunn til å ha en rigid merkevarebygging. Denne logoen her har jo vært den mest brukte, og det var faktisk, jeg ryddet opp i posten, og vi hadde fått en konvolutt med, jeg tror det var tegneserier. Skulle kaste konvolutten, og så så jeg denne logoen utenpå, det sto Gateavisa, skrevet sånn, og så Hjelmesgade 3, Oslo. Og da fant jeg på, jøss, denne kan vi bruke, og den har vært brukt som logo siden, brukes også i dag, og vi aner ikke hvem som har tegnet den. Og i 1984 så fikk vi den spesielle ideen å trykke Gateavisa i det gamle Aftenposten-formatet, altså dobbelt så stort som tabloidavisene nå. Og her er et fotografi av Lilland Chepstow Løsser, som jobber på Historisk museum. Men så i 1987 så foreslo Thomas Hylland Eriksen at Gateavisa burde bli et tidsskrift, litt mer seriøst, og det ble omdøpt til Glasnost, kom ut i en 6-7 numre. Og Glasnost, det var jo betegnelsen for frigjøringsprosessen i Sovjetunionen de siste årene før kommunismen kollapset. Så da ble Gateavisa litt mer akademisk, men vi hadde en nyhetsseksjon med masse saker fra den alternative verden, og den nyhetsseksjonen het fremdeles Gateavisa. Men så kom det et rop fra grasrota om å få tilbake Gateavisa, og vi ventet tilbake til navnet Gateavisa. Og nå nærmer vi oss 90-tallet, og dere ser igjen, vi legger stor vekt på det visuelle. Her er det mange barndomshelter, Pompel og Pilt på forsiden. Da skal vi gå litt over til Gateavisas hjertesaker. Her er bare et eksempel. Det var Christian Vennerøds første artikkel i Gateavisa, hvor han skrev et kraftig angrep på matvareindustrien, dens behandling av dyr, industrialiseringen av jordbruket, bruk av kjemikalier og så videre. Mange syntes den gangen at dette var helt latterlig, og bondebevegelsen var opprørt. Men her var jo Christian Vennerød en profet, og i dag er det jo til og med Kiwi og andre
matvarekjeder, de prøver nå å markere seg økologisk og med sunn mat. Her hadde vi en aksjon initiert av arkitekt Bjørn Berge, som nå jobber i noe som heter Gaia Arkitekter på Lista. Og forslaget var at kongen måtte flytte fra slottet, og at vi måtte gjøre om slottet til et kollektiv. Og han lagde tegninger som viste hvordan slottet kunne bygges om. Rusdebattene var alltid veldig viktige for gateavisa. Og her ser dere hovedoverskriften er lystgass. Det var en del av redaksjonen som kjøpte lystgass. Det var lov å kjøpe i hjernen og så videre, og så inhalerte denne lystgassen da. Den ble brukt til, som ikke jeg husker, sånne sodaflasker og sånt, patroner. Og her er det da et annet nummer hvor det er LSD som fremhøves. Det var den psykedeliske bevegelsens inspirasjonskilde. Og her er det intervjuet med den britiske visesangeren Roy Harper. Overskriften er et noe tåket intervju med Roy Harper. Og grunnen var at han startet intervjuet med å fyre opp en svær joint. Og her er en annen sak som også vakte en del provokasjoner. Ikke blant leserne, men i samfunnet for øvrig. Og dette er en sprellemann som er altså Jesus. Og overskriften på forsiden var Jesus spreller for deg. Og her står det slik bruker du blasfemiparagrafen. Den gang var det forbudt med blasfemi, og det som viser seg var at mange i gatevesenmiljøet, de hadde vokst opp i ganske strenge kristne sekter, og hadde bestemt seg for å bryte ut. Og de var veldig sinte på religionen de hadde vokst opp med, og hadde et behov for å latterliggjøre kristendommen, var det jo på den tiden som var det aktuelle. Christian Mennerud og jeg hadde vokst opp i liberale, sekulære familier. Vi skjønte ikke hvorfor de var så sinte. Men jeg har senere forstått at det å være blasfemisk og latterliggjøre religionen man vil frigjøre seg fra, det er nødvendig metode for å befri seg fra det presset som foreldrene og nærmiljøet utsetter dem for. Hedningssamfunnet var jo på den tiden, de var tilknyttet gatavisa, og der var det også mange som hadde sin bakgrunn i norske kristne sekter som de da ønsket å bryte seg ut av. Men både hasj og blasfemi preget til gatevisa satte i gang protester. Her er en overskrift fra 1982. Bondekvinnelaget ber nå Røkke stoppe gatevisa. Mona Røkke var justisminister, og det kom krav om at gatevisa skulle forbys på grunn av at vi stilte spørsmålstegn ved om det var logisk at alkohol var tillatt, og hasj var forbudt. I dag er jo rusmidlene utenom alkohol i ferd med å bli avkriminalisert, men den gangen var dette mer kontroversielt. Så det var Bondekvinnelaget. Og her er det altså en Narvesen-kiosk som ble boykottet fordi de solgte gatevisa. Og Narvesen vurderte å slutte å selge gatevisa. Og Mona Røkke sa at vi kan ikke, hun var justisminister, hun sa vi kan ikke forby gatevisa fordi vi har ytringsfrihet i Norge.
Men jeg skal bruke statens eierandel i Narvesen på 41% til å få Narvesen til å slutte å selge gatevisa. En ganske ekstrem uttalelse fra en justisminister. Heldigvis skjedde ikke det. Men det var noen numre som Narvesen nektet å selge på grunn av pornografiske elementer. Ja. Og her er det AUF, Arbeiderpartiet, som krever at gatevisa skal forbys fordi vi gikk inn for legalisering av hasj og trykket innlegg som fremhevet at folk hadde hatt positive opplevelser av hasjrøyking. Vi lagde en ironisk sak. Dette var, ble faktisk solgt i leketøysbutikker. Det het Trip Glasses, norsk hasjbrillen, og var en sånn brille som gjorde at du så verden helt forandret. Og vi innkalte et panel av hasjrøykere og spurte, er dette sant? Er dette en, gir denne brillen en opplevelse av hasjrøyking? Og de sa nei, dette er bare tull. Og vi meldte da denne reklamekampanjen for hasjbrillen inn til forbrukerombudet. Så kom vi til valgplakatene. Både 1979 og 1985 trykket vi våre egenproduserte plakater for de politiske partiene. Tre av dem henger her. Det er Arbeiderpartiet, det var deres slagord i stedet for slagord. Og jeg satte da inn et bilde av Ammerudblokken i Oslo, de mest inhumane betongkassene som er oppført, og det var jo Obos tilknyttet Arbeiderpartiet. Og så er det en plakat i midten der for SV, hvor det står «Kamp for flere industriarbeidsplasser», hvor det er Kongsberg våpenfabrikk som er fremhevet. Altså, vi kritiserte SV for bare å være opptatt av arbeidsplasser og ikke av fornuften i det som faktisk ble produsert. Og til høyre så er det en plakat for Høyre. Og her står det «Mot formynderstaten for enkeltmenneskets frihet», og det var et slagord Høyre hadde. Så står det «Høyre deler dine synspunkter», og da kjørte vi gatavisas hjertesaker som vi mente var frihetlige, og som derfor Høyre burde støtte. Her står det «Fri hasj», det er jo faktisk i ferd med å bli legalisert nå. «Fri abort», det er jo for lengst legalisert. «Nei til religiøs ensretting i skolen», det er opphevet. «Nei til statskirken», vel, statskirken er jo i praksis nå blitt mer uavhengig av staten, norske kirken. Valgfrie karakterer i skolen, det er vel enda ikke innført. Vekk med filmsensuren, det er gjennomført. Legalisere rullebrettet. Det er helt utrolig å fortelle unge mennesker at rullebrett var forbudt på 70-tallet. Og det er selvfølgelig legalisert nå. Full likestilling for homofile, gjennomført. Ikke den gangen. Godta situasjonsbestemt militærnekting, det er innført. Selvstyre for samene, nei til Alta-utbyggingen. Vel, Alta ble bygget ut, men samene har fått selvstyre. Avskaff gårdeierveldet, det har vi dessverre ikke klart ennå. Arbeiderstyre på arbeidsplassene, vel, det er blitt en del medvirkning, men fortsatt er det jo kapitalens råder. Men poenget er at alt dette var kontroversielle saker, og 80-90% av dem er faktisk gjennomført i tiårene etter at gatevisa ble ansett som å være en ekstremistisk tullavis på sidelinjen. Ja, her kommer disse plakatene. Og her er vårt angrep på AKP,
nå omdøpt til Rødt. De var jo nærmest vår hovedfiender. De støttet folkemord i Kambodsja, de støttet Stalins hensynsløse likvidering av alle sine motstandere. Så her står det, vi planlegger massemord. Ingen revolusjon er blitt gjennomført uten betydelige utrenskninger. Gi den støtte til AKP-RB. Odd, så blir du kanskje spart. Det er makt og oppstandelse i Klassekampen. Men også Klassekampen er blitt mer liberal og ligner faktisk i dag mer på Gatavisa. Og det kom masse presseoppslag om disse valgplakatene fordi at både vi i redaksjonen og folk rundt omkring i landet som leste Gatavisa, de klippet ut plakatene og limte dem opp. Slik at det skapte en del oppstandelse rundt omkring i landet. Gatavisa sto bak skikaneplakatene, står det her. Da kommer jeg til Jens Bjørneboe, og det skal jo være en fantastisk program nærmere helgen om Jens Bjørneboe. Det blir jo både litteratur og foredrag og musikk. Og Gatavisa hadde en nær tilknytning til Jens Bjørneboe. I 1973 så kom han opp i Hjelmsgate 3 og sa at han var lei av å skrive i den etablerte pressen og ville bli journalist i Gatavisa, ubetalt. Dessverre så skjedde ikke det. Han hadde store alkoholproblemer. Men vi var veldig inspirert av Jens Bjørneboe, ikke minst den boken som heter Politianarki, hvor han fremhever anarkismen som det beste inspirasjonskilden for samfunnsforbedringer. Jeg hadde en samtale med ham hvor han sa at et samfunn er sunt i den grad det har anarkistiske trekk. Det dreier seg alltid om grader. Og så sa han også, det er to akser i politikken. Det er fra høyre til venstre, og så er det en annen akse som går på kryss og tvers. Fra det autoritære til det anti-autoritære. Og det han sa har preget alt jeg har gjort siden. Og jeg mener vi ser det i dag, innen alle religiøse bevegelser, finnes det autoritære krefter som vil forby andre religioner, undertrykke medlemmene, diskriminere kvinner og så videre. Men det finnes også liberale, inkluderende religiøse mennesker som ønsker å fremheve det åndelige ved religionene og ikke det kontrollerende religionene. Også innen politikken ser vi det samme. Vi ser jo både til høyre og venstre i politikken, at det finnes folk som er frihetlig, liberale, inkluderende, og det finnes folk som mener de vet rest for alle, og som nærmest ønsker å forby og ekskludere de som er uenige med dem. Og jeg jobber nå mye med innen arkitektur og kunst, og jeg ser det samme der. Det er et regime innen arkitektur og kunst, hvor kun modernisme er tillatt, og hvor de tradisjonelle uttrykkene nærmest er tabu. Så vi er en bevegelse som kjemper for toleranse og mangfold og valgfrihet, også innen estetikk. Og det gjelder også arkitektskolene og kunstskolene. De er ekstremt ensrettet i modernistisk retning. Men så kom vi til vår dekning av Jens Bjørneboe, og i 1976 hadde vi et temanummer som het Lov og orden. Og dette er en tegning som Jens Bjørneboe publiserte i en av sine bøker. Og Jens Bjørneboe hadde faktisk sittet i fengsel på grunn av fyllekjøring. Og det var der han skjønte hvor mange alvorlige og
overgripende tendenser det er innen norsk rettsvesen, særlig innen fengselsvesen og politi på den tiden. I dag er jeg blitt mye bedre. Her har vi gateavisen fra 1976, hvor vi dekket Jens Bjørneboes begravelse. Jeg var til stede. Og her er det overskriften fra gateavisens dekning, Jens Bjørneboe kanonisert opprører. Og det som skjedde da Jens Bjørneboe døde, det var at det ble en kamp om hans sjel og hans ettermæle. Var han en bohemisk kunstner og forfatter? Var han antroposof? Eller var han en anarkistisk rebell? Og hvis dere ser på dette bildet, det er fra begravelsen jeg tok det. Her er kisten til Jens Bjørneboe, og i starten av seremonien var vi en gruppe fra gatevis og anarkistbevegelsen som hadde med oss et svart og et rødt flagg, og vi la det foran kisten for å vise at Jens Bjørneboe også var anarkist. Fordi hele seremonien ble ledet av antroposofer. Han hadde jo jobbet på Steinerskolen i mange år, og var engasjert i antroposofien også. Og her ser dere noen av prestene. Og på slutten av seremonien så gikk de rundt kisten med store røkelseskar. Så røyk spredde seg rundt Jens Bjørneboes legeme, og da hvisket jeg til Marit Toft, Sivile Magistjerne, som satt ved siden av meg. Nå får Jens det siste blåset. Vi visste jo at han hadde ikke bare hatt problemer med alkohol, men han hadde også eksperimentert med de forbudte ruslinjene, sammen med blant annet Aksel Jensen, tror jeg. I 1979 ble det avduket en byste av Jens Bjørneboe på Klubbsjø, og den står faktisk nå i Røverstaden, som er i samme lokalen under Oslo Konserthus. Og jeg skrev et innlegg gatevis hvor jeg mente at det var feil at den statuen sto i Klubbsjø, fordi det var der han fikk mye av sin alkoholisme. Blant annet var han den eneste som hadde kreditt i baren på Klubbsjø. Så jeg mente denne statuen heller burde stå i hagen i Hjelmsgate 3. Dette er et teaterstykke som heter Røde Emma, og det har aldri vært oppført, og vi håper at det skal skje nå. Det handler om en ledende amerikansk anarkist, Emma Goldman. Og jeg kan nevne at i det nye nummeret av Ny Tid, så er det 20 sider med Jens Bjørneboe, blant annet om dette teaterstykket. Her ser vi statuen av Jens Bjørneboe på Klubbsjø. Og året etter at han døde, så publiserte vi et foredrag han hadde holdt om norsk rettsvesen på Bergen Studentersamfunn. Og en av markeringene senere i uken, det blir jo Markus Paus nye album, hvor han har tonsatt dikt av Jens Bjørneboe. Faren til Markus Paus, Ole Paus, var jo nær venn av Jens Bjørneboe. Sex Pistols var i Oslo i 1977, og vi intervjuet dem. Dette er bildet jeg tok. Punken overtok jo som fra den psykedeliske rocken og Bob Dylan som den rebelske musikken. Dette er Sid Vicious på pressekonferansen i underbukse. Og her intervjuer vi Johnny Rotten. Han ser faktisk pen og dannet ut. Og dette er Sid Vicious. Han ble jo senere anklaget for å ha drept sin kjæreste i New York. Og dette er bildet av den drepte kjæresten.
Og i 1981 var Christian Vennerød, Ulrik Hegnar og jeg på en reportasje på gatevisa i USA. Og vi bodde på Chelsea Hotel, kunsthotell i New York. Og da vi sjekket inn, så sa resepsjonisten, "There is a story about that room I will tell you when you leave." Og da fortalte han oss at grunnen til at vi fikk det rommet så billig var at det var der Sid Vicious drepte Nancy Spungen, og derfor var det veldig mange som ikke ville bo der. Patti Smith intervjuet jeg i gatavisa. Hun forente på en måte punkbevegelsen og hippiebevegelsen. Jens Bjørneboe intervjuet jeg, og han kalte seg faktisk anarkist. Og dette var et svært intervju som ble publisert i 1985. Og vi støttet piratradiobevegelsen. Det var folk som gjorde opprør mot NRK-monopolet ved å starte sine egne radiosendere. Og vi trykket oppskrift for hvordan man kunne bygge sin egen FM-sender. Og etter hvert kom jo nærradioen og mangfold innen radio og TV. Dette er en plakat som ble laget av Morten Rolfsen Vedén, nylig avdød, grafisk designer, som fremhevet at Folkevogn var startet av Hitler. Dette er fra åpningen av fabrikken hvor Hitler er til stede. Og Morten som lagde plakatene, han brukte logoen til Harald A. Møller, og der ble det trusler om politianmeldelse og rettssak. Narvesen nektet å selge det, så vi malte over teksten på 2000 midtsideplakater. Det var litt av en dugnad for at Narvesen skulle selge den. Her er vår ironiske variant av politisk korrekthet. Det er rett og slett en uleselig tekst som vi kaller vår politiske plattform. Frank Zappa møtte jeg på Kalvøya i 1973, og han stilte seg opp og var villig til å reklamere på gatebysa. Dette er en av de midtsideplakatene som vi måtte rive ut for å få solgt avisen i Narvesen. Jeg tror vi rev ut 5000 eller noe sånt eksemplarer. Og det er Kåre Kristiansen, Kristelig Folkeparti-politiker. Det var noen rykter om at han hadde litt utagerende seksuell virksomhet. Jeg sier ikke at det er sant, men vi lagde en plakat da. Men den måtte vi fjerne. Da kom det krav fra advokater. Ja. Da skal jeg bare slutte på en minutter med vår søppelaksjon i 1981. Vi skulle dekke valget, stortingsvalget. Og vi bestemte oss for å følge opp en amerikansk idé at hvis du stjeler søpla til kjendiser, så kan du forstå dem bedre enn hvordan de markedsfører seg selv. Det er bildet av meg fra analysen av søpla. Så det vi gjorde, her er forsiden til denne avisen. Det ser sånn ut. Og vi dro ut en gjeng, det var Sifilia Mørgenstjerne, Christian Vennerød, Jon Ragnhild og jeg, i en varebil, og stjal søppelsekkene til Kåre Willoch og Gro Harlem Brundtland. Og så hadde vi i vårt kollektiv, Villa Kelsero, der hadde vi langbord, hvor vi hadde svære fester, vi lagde to langbord, og så la ut alt søpla, og så innkalte vi et team av fagfolk, det var leger, ingeniører, jurister, til å analysere og fortolke søpla. Og dette vakte jo store oppslag, fordi at vår konklusjon det var at Gro Harlem Brundtland var ikke så selvkontrollert som du trodde, og Kåre Willoch var ikke så iskald økonom som mange trodde. Og grunnen er at her ser du oppslag i dansk avis og i norsk
norske aviser. Anarkistisk søppelløp. Søppeltjuer skulle avsløre Gro og Kåre. Det var to ting som gjorde at vi egentlig kom med litt positive syn på Gro og Kåre. I Kåres søppelsekk fant vi en knust rekebolle, masse festrester, og vi fant også en lapp hvor Kåre Willoch hadde skrevet notater til en tale til sin kone. Og der skrev han noe sånt som: du vet, jeg er ikke så flink til å uttrykke følelser, men jeg er veldig glad i deg, og så videre. Så da konkluderte vi at Kåre Willoch er ikke så iskald økonom som man trodde. Her har vi rekebollen, sånn som vi fant den, og jeg har selvfølgelig tatt vare på den også. Og den var oppbevart da siden 1981 i en Irma plastpose. Irma eksisterer ikke lenger. Her sitter jeg, jeg fant den frem, her sitter jeg og limer den sammen igjen for noen måneder siden. Og her ser dere rekebollen, noen rekonstruert. Og jeg rekonstruerte også selskapet til Kåre Willoch med å fylle den med reker. Og så ble det med vine og sitron og brød og blomster. Og Gro Harlem Brundtland, hun mente jo alle var et veldig kontrollert menneske. Men det vi fant var et millimeterpapir med diagrammer som gikk opp og ned. Og vi skjønte ikke hva det var. Var det aksjekurser? Og så var det en jente i redaksjonen som sa: nei, det er et slankediagram. Og her går det altså fra dag til dag, går det opp og ned. Både for Gro og datteren. Og et sted går det lynraskt oppover 2 kilo. Og der står det Finland. Så det må ha vært en konferanse i Finland, eller lignende, hvor det har vært av overlåder med mat og drikke. Så vår konklusjon var at Gro Harlem Brundtland er ikke så selvkontrollert som du trodde. Hun er mer et menneske som også. Formålet vårt var ikke å latterliggjøre dem, men å fremheve at de var også mangfoldige mennesker. Og så lanserte vi gatevisa Det Dannede Alternativet, faktisk den samme t-skjorten jeg har på meg. Og det er fordi vi var så kritiske til de aggressive venstresiden i Blitzhus og så videre. Nå har du jo igjen en ny aggressiv venstreside, som er til dels voldelig. Hvis dere er i Oslo, på Bymuseet er det en utstilling som heter 70-tallet. En fantastisk dokumentasjon av 10-året. Og det er et eget rom i et gatebysse, som jeg har laget. Så denne gateboka som kommer i november. Her er det litt av teamet som har laget den. Kristian Vennerød til venstre. Og forsiden igjen. Så vi håper at denne boken både skal være litt nostalgi for de som leste gateaviser på 70-, 80-, 90-tallet, men at den også skal inspirere unge mennesker til å skape sin egen gullalder. Fordi mange sier at gateavisens gullalder, motkulturens gullalder, var på 70-, 80-tallet. Men det viktige er at man ikke føler seg som en taper fordi man ikke levde den gang. Man tar det til inspirasjon. Gateavisen var inspirert av Kristiania-bohemen med Munch og Jæger. Vi var inspirert av surrealismen og dadaismen i mellomkrigstiden. Og vi var inspirert av franske bevegelser på 60-tallet. Så vi håper denne boken skal inspirere en ny generasjon til å skape sin egen gullalder. Takk for meg. Og som sagt, hvis jeg er interessert i å anskaffe noen gamle gataviser, så går jeg bort der nå. Jeg kan eventuelt også bare bla i dem. Jeg er fullt lovlig. Takk skal du ha.
det jeg fikk en assosiasjon til en boktittel fra 1970-tallet, Historiens kraftlinje. Det var en del av det som jeg opplevde at du serverte for oss nå. Og takk for det du kom inn på om Bjørnbo, ikke minst, for i dette året for hans 100-årsjubileum, så var det fint du viste til programmet i slutten av veka.